bomull tar farven på en annen måte, så det blir mer duse farver. Og det blir jo mye mindre og mye mer pirkete på en måte. Og dessuten så begynte han med batikk, gjort i Egypt før. Så det har også blitt veldig godt mottatt. Og han begynte med keramikk etter den japanske raku-metoden. Og det, alt ble fremdeles gjort uten en eneste tegning på papiret. Alt. Motivene, de har jo alltid vært fra nærmiljøet. Landsbyen, fest og hverdag, og fra arbeidet på marken, og fra de forskjellige ekskursjonene de gjorde utenfor Haranya. Og også en del motiver fra bibelhistorien. Fordi at noen av disse barna er koptisk kristne, sånn som også Vitavasse-familien selv er. Jeg skal fortelle litt om koptiske kirken etterpå, for det er også veldig spennende. Altså det aller viktigste i den pedagogikken til Ramses, det var jo at barna skulle utvikle sin egen kreativitet. De skulle ikke læres opp i noen ting. Men allikevel så ser en på mange av komposisjonene at de er allikevel inspirert av, eller kanskje de har det inni seg fra de gamle faraoniske egypterne. Det kan si at det kan minne litt om dekorasjonene på i veggene i gravene i Luxor og Saqqara. Så det er veldig interessant at det henger litt sammen, eller kanskje det er den naturlige måten å fortelle på. De forteller veldig ofte en historie i tettene, sånn som med det tette her for eksempel, som er fra landsbymarkedet. Der ser vi jo alt som foregår i markedet, når du ser folk komme med varene sine, de bærer det alltid på hodet. Og kvinnene samler seg i en gruppe med barna. Det blir noe fraktet over kanalen i en båt, det er akkurat sånn som det er. Noen ganger vevet de også ut sine følelser. Og det er for eksempel det er et teppe som de er ikke med her på utstillingen, det er som er i samlingen deres i Haranya, men det er bildet av det i den boken som de selger her, som er et stort slag av to rytterarméer. Og det var en av kvinnene som kom og sa at nå var hun så deprimert og lei seg, hun kunne ikke veve mer. Og så viste det seg at hennes mann hadde tatt en ny kone. De har jo lov å ha flere koner. Så han hadde funnet seg en ny kone, og hun var forferdelig lei seg. Så sier Sofie til henne at, ja, men kan du ikke veve det ut? Og så denne veveren, hun var også så glad i å lage hester. Hun vevet veldig ofte hestebilder. Så vevet hun da et stort slag av de to rytterarméene, og det er flyter blod, og det er våpen, og de faller døde om. Men i løpet av den tiden hun satt ved veven, så løste dette forholdet seg opp igjen da, så den nye konen ble ut av bildet. Så det er en sånn nydelig avslutning da, med en nydelig solnedgang, og alt er bare fryd og glede. Men i hvert fall så har nok det vært en forferdelig god terapi for henne, i stedet for å sitte hjemme og gråte og være lei seg og sur. Kanskje mannen ikke hadde sendt av gårde den andre konen. Men hun fikk hele det ut. Jeg sa også at det var et sosialt eksperiment, fordi at på den tiden som de startet med dette prosjektet, så var landsbyene, de var i sin egen verden. De hadde ikke forbindelse nesten engang med nabolandsbyen. De levde sånn som de hadde gjort i tusener av år. Så, og med alle de skikkene og sånn som fulgte med. Men Ramses og Sofie, de hadde en skole i prosjektet for de barna som var med der, hvor de
ikke bare fikk lære å lese og skrive og regne og alt det der som en lærer på skolen, men det var veldig mye med hygiene og helse i det hele tatt, og ernæring og så videre. Så de ble jo mye sunnere og friskere enn folk flest i landsbyen som... Nå, i det siste, så har jo livet i landsbyen forandret seg kolossalt, for de har fått fjernsyn, og nå får de inntrykk inn fra hele verden. Og det har gjenspeilt seg litt i motivene, men ikke så mye. Det meste er fremdeles nærmiljø, kanskje litt innslag fra den store verden. Jeg snakket litt om det, at noen av dem var kristne, koptere, og den koptiske kirken, det er faktisk verdens aller, aller eldste kirkesamfunn. Det går tilbake til år 34 etter Kristus, og det var jo bare like etter forsvekkelsen og alt det, og det var evangelisten Markus som kom til Egypt sammen med apostelen Peter. Det er skrevet om det i Peters brev i Nytestamentet, så står det nevnt til og med. Og Markus, Peter reiste videre til Rom, men Markus ble i Egypt, og det var han som dannet kirkesamfunnet, han kristnet Egypt, og han regnes som den første av 117 koptiske patriarker eller paver. Og den koptiske kirken i Egypt, jeg tror det nå er kanskje rundt 10% av egypterne som er koptere. Dere kan rette på meg. I'm telling you, I'm telling now about the Coptic church. And I think it's about 10% of, det er omtrent ca. 10% da. Vi leser jo i Bibelen, og jo vår bibelhistorie, hele tiden så er Egypt nevnt. Og Egypt var jo alltid kjent for å ta vare på folk som sultet, og folk som ble forfulgt. Så det var jo til Egypt at Abraham kom når hungersnøden truet, og Jakob og sønnene hans kom til Egypt, og de fikk jo til og med lam nede i delta i Gosen. Og det var helt naturlig for Josef og Jomfru Maria å flykte til Egypt med Jesusbarnet når de var truet av Herodes. Og den tradisjonen, den holdes jo ved like, og det er jo legender hele veien. Den kan følge sporene nesten hele veien fra Jerusalem og over Suez og til opp gjennom Egypt. Og den tradisjonen med å ta vare på folk som er i fare, som er forfulgt, den har jo Egypt alltid hatt, og fremdeles så er jo Egypts grenser åpne for de som er forfulgte. Og i Egypt så lever det mange, mange folkeslag. Du kan høre alle slags tungemål i gatene i Kairo. Og av mange religioner som lever side om side, og det er alltid fred og fordragelighet. Til jeg bodde jo der under seksdagerskrigen og sånn, og jeg hadde kristne venner, muslimske venner og jødiske venner, og det var aldri noe som ble aldri noen vanskeligheter, selv på den vanskelige tiden. Hva har så dette eksperimentet betydd for Egypt? Det er omtrent 100 mennesker som er involvert, og selv med familiene deres så blir det kanskje 500. Og blant alle Egypts millioner så er det bare en dråpe. Men det har hatt ringvirkninger. Naboene i landsbyen har sett hvordan helten har bedret seg, hvordan barna til veverne har greit seg mye bedre i livet, og kopierer dem og spør hva gjorde du da ditt barn ble sykt, og så videre. Så det har spredt seg og spredt seg. Og en annen ting er at det der veveprosjektet, det har jo også vært så vellykket og populært at nå er det, jeg tror det må være tusenvis små vevepalass, vevefabrikker rundt omkring
i nærheten av Harania, hvor de vever tepper, og det er barn og ungdom som sitter og vever, og det, nå er det kunstnere som lager tegningene for dem og setter sammen farvene, og det er blitt ganske god kvalitet på det, og prisen er jo lave også da. Men der er det tusener, mange tusen som har fått arbeid, og det betyr jo mye også i et land hvor det er stor arbeidsløshet. Det aller, aller viktigste grunnen til at dette prosjektet var så forferdelig vellykket, det er kjærlighet og omsorg og tålmodighet og harmoni. Og det er det som møter oss hele tiden i Harania og blant veverne. Så da håper jeg at dere får litt samme følelsen som jeg når dere ser på teppen og får den varme følelsen av livsglede og farver og sånn. Så da sier jeg takk for meg. Ja, da er utstillingen åpnet. Vær så god og gå og kikk rundt på teppet.